Endelig, ja. Et til bøyer. Altså, ikke passe sånn jeg kom for her, men kom dette vi får. Godt du kunne komme til Launar. Du vil jo ha i benchen og i telefonene. Det var bare en dreim. Du sier det var det ikke. Sjån, det var en dreim. Jeg, som du er en arbeidsgivare, må vite om du er klar til å utføre ditt arbeid som heimasjukrasister. Du ferdig og tullig at du til arbeids? Nei. Nei, jeg klar. Du sier du vil atter til Havnar. Ja, jeg var akkurat vakken i hver ørvet. Jeg vil gjerne ha det avfram. Hvordan ganger du av øynene? Hva ser du da? Jeg ikke godt. Hun har noen viker etter ganske. Eller det gjør. Ok. Gjeng der, nekker lenka turer. Få det friska luft. Det godt for sinne. Hvordan var det du gjorde? Hvordan gjør hun det? Hun svelte og jeg var inne senest. Du skal ikke hjelpe meg. Det var så lite. Du vet, du kan alltid ringe til meg hvis det er en RFI. Takk. Fekst du henne? Du vet godt at du skal drekke. Fekst du henne? Nei, nåt. For ursøntjene. Jeg vet ikke hvor. Men jeg måtte ikke ut. Det var bøla mest der ut. Men så sa jeg at lite skjepelse kom imot meg. Det var lykke som akkurat eldte det. Akkurat mist. Jeg lette vente deg opp. Og lovet jeg noen inn om. Men så var han bort. Det måste ha drömt. Jag tror inte när jag drömmer. Hick, vänta er en upp.
ger så väl. Nej, jag kanske tänker matröden. Inte ett vattla. Du har bruk för en kron extra. Jag finns henne från mamma min. Nej, varför nej? Mammen ska inte ha henne. Och jag vill ångar arv. Hör du bad? Nej. Fyrste fyr. Jag aborterar jag. Det har varit ju fyrstant och vik. Bokren var kändlig. Jeg tjekk i strammen kjølgen, så alle skal du suttje deg. Og Håkon, han var så pava stolt. Det samme hendte i hele seks ferier. Håkon får fra meg. Da lakene sier at jeg måtte takke lumøren. Jag har tjänst att anta. Men hon var tidigt och sant. Sjukan är lång och sprötsa. Jag vill alltid vara bänken. För jag dödde ju ensam. Du måste inte låta mig dödde ju ensam. Nej. Folk. De lever vujer og tar av badna. Vid badn leso. Vid dodja bæ. Torda? Torda, svev du?
cykla med havnar? Nei, hva cykla jeg? Han sier fra kålande storm. Det er her ångan vi. Skal jeg bedre ikke kaldt jo, så er det illa. Hva cykla jeg her nye? Nei, hvis vi cykla nå, så nå har vi til sikkert Arne Ødden, og så nå har vi til etter. Nei, hva cykla? Vi kunne ikke cykla det at han sier fra storm. Men jeg må til havnar. Nei, nei, det blir ikke tid. Men jeg må i brom. Hvis jeg betalte deg, så er det ikke fyrt. Nei, det blir ikke tid. Vi kunne ikke cykla mer. Hva cykla? Vi cykla etter morgen. Men du skiler ikke i må av sted nå. Hva cykla? Kom etter morgen. Ja, vi må fra i brom nå. Jeg kan ikke vette det her. Kom etter morgen, da fer vi. Nei, vi fer ikke alt. Han tror i brom, og så... Cykla morgen, kom etter ta. Herifra. Nå får jeg sted. Jeg får jeg død. Vi må sted nå. Yes.